Hallo og velkommen til en ny episode på min kanal. I dag er det den videoen jeg snakker om som kommer til å komme på kanalen. Vi skal egentlig rekorde med Snippy, men vi har allikevel Clackify med på kanalen i dag. Hello. Vi tenkte å rekorde en FIFA bingo, som dere sikkert har sett på Capcom Tom sin kanal. Og det er en veldig bra serie som vi norske trenger, føler jeg. Så vi har i dag gjort klart 9 ting vi skal pakke på 15 minutter. Og vi har gjort klart 50k, 2 tots MC, altså 2 tots MC i sammenpakke. Og så skal vi få 1 tots, 5 dame, 3 nasjoner, 86 pluss, perfekt link, spesialkort, og en som starter og slutter på samme bokstav. Alt dette her skal vi prøve å pakke på 15 minutter. Så skal vi bare begynne? Ja, kommer vi egentlig. Og forresten, sjekk ned, eller hvis dere ikke allerede har det, sjekk Clackify sin kanal nede i beskrivelsen. Oh yeah. Jeg regner med at dere har sett det for før, men ja. Ok, klar, ferdig, gå. 15 minutter, kom igjen. Nå må se. Fikk et trophy også. Åpning på utenom 20 pakker. Jeg fikk ingen perfect link. Det er vanskelig å følge med da. Jeg har vært feist av 18, merker jeg. Ja. Hvilke kvinner er det da? Nei, det må jeg jo se på. Jeg fikk en kvinne. Ja, voldsomt. Der. Åh, Cedric! Nei, jeg diskarder han! Cedric hadde samme, eller begynte på C og sluttet på C. Og så diskarder jeg han. Åh, Ramirez. Begynner på R og slutter på... Nei, jeg er dum. Bruh! Jeg tenkte ikke helt der. Uff, ingen der. Åh. Det er første gang jeg er sånn bingo, så er det sånn stress. Ja, det er sykt. Jeg har gjort det med vennene nå, så vi har fått sånn 20 spillere. Og så er det så stress å følge med på nye ting hele tiden. Åh, jeg fikk 2 fra samme klubb, som ikke var samme nasjon. Åh, det er en tip. Åh, Elsa, da vi! Nei! Jeg fikk 3 fra samme nasjon. 3 fra Spania. Da er det vel 1-1. Ja, det var det. Hvor mye går Elsa vi for? Nei, det vet jeg ikke. Ja. Jeg glemte å sjekke. Men jeg kan sjekke på Futris. Du kan selge det, da, uansett. Nei, det tror ikke jeg da. Ja, under 25k. Åja. Dame! Au. Mangler bare 4 til. Åh, dame. 2 stykk. Åh, dame. 3 stykk nå. Ja, hvis dere ikke vet det, så rekorden med denne episoden rett før Bundesliga Tots kom i pakka. Så det kan være at vi får en Bundesliga Tots, eller noen som skal være Bundesliga Tots i pakket. Det går skikkelig sakte. Ja, det går sykt sakte. Nesten så 15 minutter er litt lite. Ja, vi kan gjerne ta det oppe. Får jo bare sånne kinesiske gubber. Nei, det skal være dame. Jeg har fått mange sånne gubber gøy, men jeg har fått 3 dame. Åh, jeg fikk dame. Nå mangler jeg 1 dame. Ja, samme bokstav på etterslutt, så er vi sa jeg. Åh, da er det 2-2. Ja, når du først begynner å komme i gang, da går det fort. Åh, vårt godt! Åh, come on. Han er vel over 100... Nei, han er vel over 50k. Ja, han er over 50k. Ah. Selv på 100k, mener jeg på. Ta og dobber seg. Det er jo en sentant til for han. Jeg fikk dame. Ja, han er 100k. Hvor mange har du nå? Nå har jeg 3. Nå. Ja. Jeg fikk Øsil 86. Ja da. Dame. Au. Ja, 3 tyskere. Ah, jeg fikk 3 spanske just. Jeg mangler jo på perfect link. Ja, den fikk ikke, nei. Åh. Åh, 2 som 15. Perfect link. Så 15 England. Rodriguez og Forster. Åh, 2 porto med 2 forskjellige nasjoner. Åh. Dame. Åh. Det hadde vært perfekt med en inform og en tatt sammenpakke. Nå er du ferdig med dame, ikke det? Nei, nei, ja. Jeg fikk nettopp en Colo-Colo perfect link. Gjør du det? Ja, det er sykt. 2 fra Chile og fra Colo-Colo. Åh, Tots Austin. Åh. Han går for 100k. Akkurat. Så da fikk jeg Tots og 50k pluss. Når du har 2 for Besiktas med forskjellige nasjoner, så har du 2 tjekker av hvordan ene spiller på Besiktas. Wow. Andre spiller. Wow. Det er Packluck OP, vet du. Det er Ronaldo, vet du. Ah. Det mangler bare Perfect Link, 86 og Tots og 2 Tots MC. Det blir intenst her på slutten. Det er ikke mange minutter heller. Nei, det blir lenge igjen. Det er 7 minutter. Alle spillerne. Alle forskjellige nasjoner.
fantastisk. Åh, oh, Toots Klein. Nå er det mye likt igjen. Toots! Nei, nå leder du. Hurricane. Oi, jeg fikk ikke han før i dag, faktisk. Åh. Oh. Åh, Kenyan. Åh, herregud. Wow. Wow. Oi, oi, oi. Kom an. Åh, oh, Irea! Irea, nei, fanken! Jeg fikk det gøy, ja. Gjorde det? Ja, altså. Kom an! Få inform, inform fort. Åh, oh, kom igjen. Inform. Ok, det er 30 sekunder igjen til jeg får inform. Det gøy, helt på kusten. Ja, åh, oh, Gud. Åh, oh, kom igjen. Heldigvis var det duplicate, men alligevel. Åh. Oh. Ok, 15 sekunder igjen. Siste pakke. Jeg får kanskje inn to, jeg vet ikke. Kom an, to pakker. Ok, jeg får en til pakke. Siste pakke nå. Nå må jeg få inn form. Siste pakke. Ok, det kan være den formen her på slutten. Åh, oh, Svein Andersen! Bruh. Åh. Ok. Jeg gikk på en voldsom smell her. På slutten. For deg opphenting. På de siste to minutter, nei, siste minutter pekket jeg to tots. På siste fem minutter så prippet jeg en tre av fire mangler. Åh, så mange diskarder alle her, vet du. Du leder med to, og så prippet jeg en tre og gikk forbi det. Ok. Jeg kan egentlig bare diskarder. Jeg diskarder Henderson, der han går. Klein vekke. Austin vekke. Og Direa vekke. Den er kjip. Og så Adler også. Pekker jeg i start faktisk. Jeg bare kan ikke se den nå. Pekker han før han begynte. Og så er Cazorla som jeg bare rekordet etterpå. For det er 14 minutter igjen. For jeg lar han utgist. Så jeg bare... Jeg kvisser den og legger ut. Men ja. Jeg håper dere likte den FIFA Bingo episoden med Clackify. Og hvis dere vil se mer av dette her. Så gjerne trykk thumbs up. Og husk å sjekke ut Clackify i beskrivelsen. For han er en veldig god YouTuber. Fra Norge. Yes. Så ja. Jeg håper dere likte episoden. Og ha det bra.